fleste får ikke opplevd hva den bydelen her faktisk er. Hvor grønn den er, hvor frodig den er, hvor åpen den er. De ser bare Søbstad fra svære veianlegg rundt. Fordi det er rett og slett en litt sånn skjult parkperle som finnes blant de 5000 menneskene som bor her på Søbstad Kolstad. Vi satte i gang et områdeprogram i 2013. Og det er et statlig og kommunalt og lokalt samarbeid. Her bygger vi bare videre på en fantastisk byplanstruktur, hvor du ikke bor bare i blokk, men du bor i tun. Du bor rundt uterom. Skolegården er ikke en vanlig skolegård. Det er blitt en del av bydelsparken, som binder sammen de viktige idrettsbanene, og som også har en fin overgang til den nye skolegården til Huseby barneskole og ungdomsskole, som kommer på andre siden av gangveien her. Her er det lov til å komme inn. Vi ønsker aktiviteter på skolen vår. Det er ikke noen gjerder som rammer inn skolen. Her er det sambruk og gode muligheter for å utnytte anleggene gjennom hele døgnet. Det skjer også noe med måten denne bydelen integreres i resten av Trondheim sør. Snart kommer det en bro her. Det har jeg faktisk jobbet en god stund med. Men nå har vi startet anleggsarbeidet, så nå blir det altså en gang- og sykkelbru. Den vil jo bli en del av hovedsykkelnettet, og tilpasse det nettet som er både på Søbstad-sida og på Tiller-sida her. Det her var jo et område som var såpass stort at det kunne få inn alle funksjonene som en ment var nødvendig i en sånn drabant i den tiden. Bebyggelsen er formet så den har en lun, stille, bilfri side med lekeplasser, muligheter å møtes. Og det er faktisk i bunnen her så er det Trøndertunet som er forbildet. Søbstad, når det ble etablert på 70-tallet, så var det etablert med møteplasser blant blokken. De var med i planleggingen hele tiden, det at det var møteplasser. Den gangen den bydelen her ble lagd, det var basert på kunnskap. Kunnskap, ny kunnskap om hva mennesket trengte. Så det var mange sosiale ideer som ligger nedfelt i den strukturen her. Et av de gode, sterke grepene i byplanen for Søbstad Kolstad var å organisere offentlig tilbud, tjenesteyting og offentlig uterom i en sterk akse. Der finner du barnehager, skoler, idrettstilbud og tilhørende uterom. Det er grønt, det er fin akustikk, det er stille, du hører ikke noe biltrafikk. Dette er på en måte essensen av denne bydelen. Og det har stått seg veldig, veldig bra, vil jeg si. Området har stått seg bedre enn oss i grunnen. Ja, ja, det kan du godt si. Her finnes det et lokalsentrum som var forsømt, og det var rett og slett sånn at altså det du alle andre steder kaller gater og veiter og smug og sånn, de var bygd igjen. Rett bak her har vi åpnet en forbindelse, og alle ser hvor vellykka og selvfølgelig det er i ettertid. Nå står vi foran en ny passasje som binder sammen torvet med bydelsparken rett bak. Her var det tidligere en betongvegg, og ikke mulig å gå igjennom. Nå er denne åpnet, og den blir mye brukt. Barn og unge har vært en veldig viktig kilde til kunnskap når vi skulle ta tak i oppgradering og endring og forbedringer i gang- og sykkeltilbudet. Alt fra elever, lærere, vi i ledelsen, nærområdet, har fått lov til å se noe om hvilken plass skolen skal få i områdeløftet. Områdeløftet har gitt oss den muligheten til å skape det nye biblioteket som vi egentlig har ønsket oss lenge. Da. Det er veldig mange aktører nå, spesielt i Trondheim kommune, som ser verdien av å jobbe videre på denne måten i andre bydeler. Så nå går vi i gang med nye områdeløft i andre steder. Og det er absolutt lagt til rette for at du kan leve et litt sånn framtidsrettet og bærekraftig liv, og også, hvor det også er varetatt veldig mange kvaliteter rundt den sosiale bærekraften. Altså møtesteder og fellessteder og fellesskap.